Ok, vi hadde ganske fullt her på scenen før, men jeg tror kanskje det her ny rekord, for å si det sånn. Før vi tar siste nummer I dag, så må vi få takk. Vi har vært her nå I snart 6 år, siden vi startet. Her på Børres hjem, Chagall. Og vi får takke Gotthard, som har plassen. Andreas Lassen, som alltid styrer glimrende lyd. Og Mia og Rikard og alle barn. En stor, stor applaus til Chagall. Og så vil jeg takke som vanlig det her glimrende bandet som alltid står her og svetter litt og kikker på hverandre og lurer på hvor de igjen I låten. I dag har de ikke gjort det så veldig mye. Det har vært veldig, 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 veldig bra. Og så til alle de gjestene som står her. Ok, da kjører vi. Thank you.
applaus. Takk for at dere kom I dag. Vi har så galt.